Hei, og velkommen til IMI-podden. Gjennom eksklusive intervjuer og glimt fra IMI-kirkens liv, ønsker vi å inspirere deg til etterfølgelse av Jesus. Hei, og velkommen til IMI-podden. Flott at du lytter på. Det er en ny uke, og vi har med oss en ny gjest i dag. Vi har valgt å lage IMI-podden en gang i uka i koronatiden for å fortelle historier om ulike sider ved den tida vi lever i akkurat nå, og hvordan det berører ulike mennesker. Noen ganger har vi reist ut i verden, andre ganger har vi med oss folk helt lokalt her i Stavanger, og i dag har jeg gleden av å sitte her og se på en fra vår egen menighet, IMI-kirka. Arne Viste, velkommen på IMI-podden. Takk for det. Først må jeg spørre du, sånn som jeg har spurt de fleste andre gjestene, hvordan har denne nedstengingen av Norge og koronakrisen, som vi har kalt den, påvirket du personlig? For meg har det ikke vært så stor forskjell, for jeg mistet mitt oppdrag i olja i slutten av januar. Litt i forkant av korona, så har jeg egentlig vært 70% permittert allerede før koronaen kom. Mm-hmm. Men vi har hatt godt i familien. Vi har hatt hjemme to studenter, Hanna og David fra Oslo i en periode, og vi har hatt, egentlig så har det gått veldig bra med oss som familie og med meg. Du, det er jo litt sånn at noen av oss som har drevet hjemmeskole og hjemmebarnehage og sånn, vi opplever kanskje at dette bare har vært en enda travlere tid, mens andre opplever å ha fått mye ekstra tid. Hvilken kategori kommer du i? Jeg opplever at mer tid, så det, og det har jeg nytt. Jeg har hatt gode dager, sovet lenge og startet en sen morgen med en god kaffe og aviser, og kjenner at det gjør veldig godt. Så bra. Og så mener jeg fanget opp i en annen samtale at du til og med har fått tid til å begynne å jogge litt, eller? Ja, det var når vi hadde hjemme ungene da, så måtte jeg strekke seg langt for ungene sine. Så jeg har to turer rundt Mosvannet, og greide, siste turen greide jeg uten å stoppe og ta pause på 3 kilometer jogging. Ja, veldig bra. Ja, men det er veldig tilfredsstillende når en merker progresjon. Ja, det stemmer. Ja. Du, Arne, vi som er her i IMI, vi kjenner deg jo først og fremst som Arne, og fra ulike roller, enten det er søndagsskolelærer på blå gruppe eller hva det er, men for et litt større publikum så er du jo særlig de siste årene blitt kjent for den kampen du har tatt for ureturnerbare eller papirløse, brukes litt ulike begreper, og som også har blitt en kamp i rettssystemet etter hvert. Det skal vi straks komme tilbake til, men aller først, du driver et firma som heter Plog AS, og du har ansatt mange av disse menneskene. Hvordan har denne tida vært for de? Fordi de fleste av de føler seg trygge i Norge med at det er veldig liten returmulighet. Og de som jobber for meg har ofte deltidsjobber, der de får jobbe bare litt, fordi at jeg ikke har nok oppdrag til å holde de fulltidsansatte. Men for mange av de så oppleves kanskje dette med stengte landegrenser og manglende flyretrykk som beroligende. Det er en pause fra den stadige returfrykten, frykten for tvangsretur. Til Iran, til Irak, til Eritrea, til andre regimer. Og på en måte så er det en slags pause i den frykten som de har levd med i mange, mange år. Mange av disse er jo vant til å leve i passivitet. Noen har suttet i 10 år på asylmottak uten å kunne fylle dagene med noe vettugt. Og korona eller ei tror jeg ikke betyr så veldig mye i forskjell for dem. Mm. Og så har vi også det at de får jo vanligvis ikke helsehjelp, men når det gjelder smittsomme sykdommer, så hvis de får korona, så får de faktisk helsehjelp for å beskytte den norske delen av befolkningen. Mm. Så brutalt er det systemet. Det er jo interessant, vi snakker jo mye om at korona har satt mange av oss på pause, og det du sier at for disse menneskene så betyr det kanskje i positiv forstand faktisk en pause fra frykten. Mm. Ja. Så er det jo sånn at din sak, den går også i rettssystemet nå. Der kom en kjennelse som blant annet innebar ett års betinget fengsel, viktig presisering, og som var en dom som hverken du eller oss som har heia på deg var tilfreds med, fordi at det grunnleggende spørsmålet her om grunnloven ble i liten grad belyst. Mm. Og derfor så har saken blitt anket til Høyesterett. Hvordan ligger det an med et svar derfra?
Det ligger like rundt hjørnet, så jeg går i spenning nå disse dagene. Jeg trodde vi skulle få den avgjørelsen før 17. mai, men nå fikk jeg et spørsmål fra Høyesterett i går, som besvares til i morgen. Mm. Så da vil jeg tro at vi ikke får endelig svaret denne uka, men i neste uke er i gang. Vi er helt innspurten og har litt kommunikasjon med Høyesterett om det. Høyesterett skal ikke ta stilling til selv saken om de har lov å jobbe eller ikke, men Høyesterett skal bare bestemme om lagmannsretten må behandle saken eller ikke. Og jeg vet ikke hva jeg skal be om. På en måte er det riktigst at lagmannsretten får behandle saken, og at vi får en grundigere belyst. Men så er det en oppside med at hvis ikke det skjer, så har vi uttømt det norske systemet, og da kan vi raskere få sendt en anke eller en klagesak, heter det, til europeiske menneskerettsdomstolen. Og det er et veldig viktig moment som vi uansett må komme til, at vi får sendt for det. Med mindre vi får full seier i Norge, så er det ene som ligger. Og hvis nå Høyesterett sier at ikke lagmannsretten mot han, så kommer vi raskere til EMD. Så det er, men det er litt sånn vanskelig å vite hva som er best her. Det ligger i Guds hender og Høyesterett sine hender. Mm. Ja, for det er jo på en måte to spor her. Det er grunnloven, og så er det menneskerettighetene. Ja. Ja. Hva tenker du om de ulike scenariene, og hvilke konsekvenser de får for deg selv, og den, både ved din virksomhet og den kampen du står i? Det som er litt spesielt, jeg fikk veldig trygghet nå i vinter på at vi ønsker en bred belysning hos domstolene, og vi er ikke fornøyd med den forsiktige touchen som tingretten har gitt inn på grunnloven, men vi trenger noe litt tyngre drøftinger der. Men så har vi da fått en gavepakke, man nesten sier, at politiet har valgt ut bare 29 ansettelsesforhold. Men så er det dokumentert 76 ansettelsesforhold for politiet. Så den straffesagen vi nå har hatt i Oslo, det er på en måte mindre enn en tredjedel av, eller omtrent en tredjedel av de ansettelsene som vi har. Og for de resterende to tredjedelene, så vil jeg uansett fortsette virksomheten, og vil måtte ta nye straffesager. Nå håper jeg ikke det blir et utall straffesager, sånn som det ligger an til nå, men at det blir en straffesak som kommer i tillegg. Og da vil den saken kunne belyse grunnloven ytterligere, samtidig som den første saken vil kunne legges inn i køa til EMD. Så du gir et tydelig signal om at egentlig uansett svar her, så vil du fortsette? Ja, jeg vil fortsette i hvert fall med de som ikke vi har noe straffesak på, eller de arbeidsforholdene der straffesaken er henlagt. Og så vil vi søke en rettslig avklaring. Men jeg vil forholde meg til en rettskraftig dom med at jeg sier opp de ansatte som er omfattet av den rettskraftige dommen. Med mindre det veldig spesielle, tungtveiende grunner for at de trenger det for virkelig å overleve. Men jeg må gjøre mine etiske vurderinger om det er grunn for sivil ulydighet. Inntil videre så forholder jeg meg til de rettskraftige dømmene når de kommer, og vil nok sannsynligvis si opp de aller fleste hvis de blir rammet av en dom. Men forstår jeg det riktig at hvis du fortsetter med de andre, så øker jo risikoen for at du rammes, helt konkret også gjennom fengselsstraff? Ja. Vi har jo en betinget, altså en betinget dom på ett års fengsel, og den vil jo utløses hvis det kommer en ny straffesak, så vil den sannsynligvis utløses. Så det har jo en stor personlig kostnad, men nå er det jo dommeren som skal bestemme om den utløses eller ikke. Så jeg tenker litt at når politiet har valgt å ikke innlemme de straffesaken, så må jeg stole på at politiet har hatt sine grunner for det, og at jeg bare forholder meg til de 29 da. Men det var jo på en måte en påkjenning å ta den beslutningen jeg er villig til faktisk å gå i fengsel hvis det blir alternativet. Og den risikoen har jeg funnet det riktig å ta for å få saken grundigst mulig belyst. Det er jo et veldig stort valg. Hva tenker du og familien din om den risikoen? Jeg har på en måte vært moden for det helt ifra jeg begynte. Risikoen lå der jo allerede ved første ansettelsen i sommeren 2015, når jeg sendte brev til politiet. Mm. Loven sier at strafferammen er inntil 2 års fengsel. Mm.
så har jeg aldri vært i tvil om den risikoen. Men jeg har jo egentlig ikke helt sett for meg at det skal skje. Mens nå tar jeg det som det kommer. Jeg tenker at det er mange gode menn som har sittet i fengsel. Det er mange som har sittet i fengsel som har grunn til å skamme seg, eller altså som det går på selvfølelse, og de har gjort mye dumt. Og det hadde jo vært vondt å gå i fengsel av de feil grunnene. Men jeg tenker at det er mye lettere for meg å gå i fengsel enn for veldig mange andre. For det jeg opplever jeg har ren samvittighet i dette. Vi har hatt 8 uker med lockdown, og folk synes det har vært lenge å vente og mye sånt. Du har jo levd med dette i 6 år. Jeg spurte deg i en annen setting for litt tilbake. Har du lært noe du kan dele med oss om det å være i et sånt utholdenhetsmodus? Ja, det gjelder jo å ikke ha for sterke strategier og planer selv, men om å mer ta skritt for skritt og følge Jesus og prøve å gjøre det riktige fra dag til dag og uke til uke. Egentlig nå, ja, det har vært lite strategier og planer fra min side. Det har vært at det er riktig å gjøre det. Ja, ok, da gjør jeg det. Og så har det gått veldig mye lengre tid. Det har vært ganske krevende at det har tatt så lang tid. Det rammer nok så hardt økonomisk. Men jeg tenker også at det kan jo være vi får en politisk løsning i samfunnet på dette problemet. Og jo lenger saken ligger i rettssystemet, i media og dukker opp igjen og igjen, jo større muligheten for at vi faktisk får en politisk løsning som er ofte bedre enn de juridiske løsningene. Så jeg håper på en måte at nå tenker jeg at hvis det går 1 år, eller 2, eller 3 år til, så har Gud sin plan også med det. Det er utrolig inspirerende å høre deg dele, Arne. Jeg tenker det gir mot for mange av oss at det er mer dag for dag, og lydighet mot det Jesus gjør i dag, enn å se hele løpet. Mot slutten, Arne, så skal vi hoppe litt, fordi at dette er jo, det er mye alvor i denne kampen her, men du er jo ikke bare en alvorlig mann, du liker å ha det litt gøy også. Og til 17. mai så har du laget noe som jeg tror begynte med å bare skulle være for noen venner, men så har det blitt en litt større greie. Fortell. Ja, jeg hadde lyst til å lage en rebus. Jeg har laget mange rebuser i mitt liv, så jeg tenkte vi må gjøre noe på 17. mai hvis det er lockdown og sånt, så vi kunne invitere venner til. Og så når jeg gjorde det da, så at i stedet for å ha det på papir og laminert og poste på den måten, så la det på internett, på en webløsning. Og så synes jeg det ble så bra. Jeg må jo få lov å skryte av meg selv, så jeg synes det ble knallbra. Så dermed så har jeg gått publik med å invitere hele byen. Og typisk da barnefamilier, men også pensjonister og ektepar og enslige til å være med på bilrebus på 17. mai. Så da har vi, og det er kun lek og fest og moro. Men han har vinklinger på nasjonalsangen, så han vil dra Norges historie fra Harald Hårfagre til og med krigen. Og hver post er dedikert et vers i nasjonalsangen, og kobler det mot lokalhistorien her i Stavanger. Og så er det mye fest og moro og oppgaver for både voksne og barn. Mange oppgaver er så vanskelige at jeg tror jeg får litt kritikk for det, så de som våger å prøve seg, de får virkelig lykke til. Men ingen skal bli sånn fest, det finnes hjelper på å få på alle postene. Så bra. Og hvor må den gå hvis den skal få tak i dette her? Det ligger på nettsida nasjonalsangen.no, og det er også et Facebook-arrangement som heter Bilrebus Stavanger 17. mai, nasjonalsangen, sånne ting. Men nasjonalsangen.no, der er det informasjon, og der ligger også postene. Fantastisk. Jeg gleder meg. Jeg har tenkt å være med. Ja, så bra. Det blir veldig kjekt. Ja. Arne, takk for at du var med oss. Det er alltid en inspirasjon å snakke med deg, og vi ønsker deg også lykke til, og vil være med å be for deg i de spennende ukene som ligger foran nå. Takk også til du som hørte på i dag. IMI-podden er tilbake neste uke. I mellomtida så minner vi om at du kan følge oss i IMI-kirka på Facebook og på våre nettsider, og der legges det ut forskjellige typer innhold. Så tillater jeg meg også i all ubeskjedenhet å si at vi synes vi lager ganske mye bra på IMI-podden, og vi vil gjerne at flere skal få det med. Så hvis du har hørt og liker det du har hørt, del det gjerne med noen andre. Og med det så ønsker jeg deg velsignet uke og en god 17. mai.